Innbyggerne I den russiske byen Rostov-on-Don våknet til et smell søndag 6. desember. En brand hadde brutt ut på en russisk fyrverkerifabrikk. Det resulterte I et ukontrollert fyrverkeri midt I byen. Nærmere 400 brandmenn rykket ut for å få kontroll på branden. En komplisert bygningsmasse på rundt 4000 kvadratmeter ble utsatt for eksplosivene, noe som gjorde branden vanskelig å slukke, ifølge The Independent. Myndighetene skal for kort tid siden hatt en inspeksjon av sikkerhetsrutinene på fabrikken. Da skal ingen feil eller mangler ha blitt funnet. Det ikke rapportert om noen skadde etter branden.